Ja, vær velkommen til Gjerraferien til Ottmar her i dag. Begge tid som her i Ebenezer, og eisen tid som fylkja vi Anetonon. Vi skulle vente til Herren i bøen. Heile god og feir okkara, vi i her støtt for Asjontøyne, kommer fram fyrir til Jesus navnet. Og feir himne vid må asane hetta som stendig skriver året tøynen, at alt kjøt som græs, og dortes som blåma græsens, græset følnar, og blåma heller av. Men så hetta dura bare at året tøyt, heile god og feir himne, året tøyt verer, og i alle ræver. Så takk og prøysa deg fyrir det, og takk deg fyrir hetta som vånen til en kvar som høyrer her til, en kvar som kommet til trygg var Herren Jesus Kristus, og fullt gjør det versk hans herre. Eier hessa vågen, at det heter Louisbyr i stedet, så skal en kvar sluker som har sett ut av det Herren Jesus, være heima tja ter for tøyer og alle ræver. Vi er sammen med her, i alle ræver. Vi takk deg fyrir at Ottmar i hessen løyven sett ut av det Herren Jesus Kristus, han som du sendte heim til frelse, Herre. Han som du sendte for jeg kvart han tror han skal ikke fortapast, men heva av et løyv. Det takkar jeg deg fyrir. Og tog kunne vi glede som hette Herre, som årtust eisen sier, at han borster like av noen, men heima kjøtt her. Vi takkar deg fyrir, feir himle, fyrir hese underfulle sannleikar, og hese dyre lyfte. Og feir to som erst god, alle trøstar, ber jeg om at hun må trøsta deg som sitter etter, ved sorg og sakne, at hun må trøsta deg som to ena kanst, også om Ann-Marie og bøttene, svierbøttene og badnabøttene, også eisne om foreldrene til Ottmar, Jon og Ottmar som i her, det her, at hun må trøsta deg og være til henne her. Vi tog ukke og styrke som enast to kanst bera, det ber vi om. Og lett oss så å si, hentet tøyner og tala til kvann einstakan, det ber vi om, og i Jesu navn. Amen.
Ta vær med hjärsta att söka såna folk här i det. Det är ganska svårt. Pappa var ett fantastiskt människa. Vi står och hjärsta, stortlig och smittande humor, som dotte i att tåsa och finna det att vi ödlom. Pappa, takk fyrir at du og mamma visste okkom kvann det, hvordan regner og naturlige kærleidje ser ut. Takk fyrir åtheljande gåa løter og minner. Vi minnast mittlen anna atter av lenga roadtrips til Center Parks, Tivoli, Alton Towers, ferier utanlands og rolig filmkvöld, hver vi ødel så til saman. Du ser det fyrir at vi ødel klarar å komme vel i skolan og okkara AH-mal blev tøyne AH-mal. At han åt ei kjeilige bøyene og i 23 helt du fram ved å være rålige, stinner og fire myndarlige. Du kvulte så negv i trunne. Og du gav alt. Og et syndratræt for å suttje Joanna, luttla syster, ble littna vi utbyggvingsina som lakne. Hetta skal hun nok klara, og du har vært så stolter av henne. Du og Sandri hadde et helt særlig forhold. Hetta kom særlig av vel til skjønter til at du gjør det sjuk. Han miste aldri vågne om at du får gjøres fruskerat. Sandri var alltid klar å hjelpe der, og alltid nær vi tog inn alle. Det er så ringt å se det året, hvordan nekv vi elsker til, og eisne hvordan nekv vi kommer at sakna til. Men god hever han atlan fyrir okken ødel, og ein trost kja mer og i tungoløtum kommer fra en av samanlukten som mamma kom vi. Pappa hei helt særlig evner og var et størst talent i fotballte. Da han var 13 eller 14 år gammal, var han byen om å komme til en DBO-ungdomssamling til danska landslig. Etter best 30 minutter var han utskifter og blev kjedder, så han helt kanskje at han gjørst okkurs gale eller klara seg illa. Løyde visste han at han klara seg så mye vel at vennerne høtte seg nok, og han var lengst igjen i uttidgen, og tar yngst jeg så ikke ære røyna seg. Jeg husker kanskje at god har bestemmet seg for nå, at to pappa etter best 22 år har spalt en så gående dyst, og nå tog ikke at her å komme hjem. Kvile fri gå, pappa, vi sutjes atter enn det. Utan te vær tøgnen tom, ljósi utan lit og ljóm, alla bøyen gravur vær, ei fægir tu vart her. Utan te vær dævur nått, solen åtte ånga mått, utan te vær glåen kallt, utan te vær morgon kvöld. Ta min brekka, gjerst og brøtt, ta mer tåkan, gjerst og tøtt, fægir fyllt mer ta alai, tu som eina trøttast ei. Kvirlor bresta av mig rut, tiande
Man ui stormen ta attur Herre homa til. Vær og gærur mun tu ver, vakta Herre mun og bu, fægir ver tu styrke mun, leime loksens heim til tuin. Ta mot berg mer gjerst og høgt, ta kvørst vita ljós sløgt, fægir fylg mer ta alai, tu som eina trøttast ei. Ta mun brekka gjerst og brøtt, ta mer tåkan gjerst og tøtt, fægir fylg mer ta alai, tu som eina trøttast ei, tu som eina trøttast ei.
Hesa løtena vi kommer sammen at minnast Ottmar og si honom farvel, skulle vi lesa noen vers sammen fra 4 Thessalonika-brev. Men vi vil ikke brøver at de skulle være avvidende om hvordan vi teimen og sånne for at de skulle ikke syrke som henne i unga vågneie. Tog så satt som vi tryggva at Jesus døye og reis opp atter, så skal God eisne vi Jesus leia teg som sånne fram saman vi honom. Tog hetta sier vi tykkon vi åre herrans, at vi og liva som vi etter til komme herrans, skulle alls ikke komme undan heimon i sånne Herren skal sjølver komme nere av himmelen, vi veldes råpe, vi rødt iver angels og lure gods, og de som de i Kristus skulle først røyse opp, så gjerne skulle vi uiliva som etter vi rikt borster i skoinon, saman vi taimon a møta herranon i luftene, og så skulle vi alltid være saman vi herranon. Trøste takk for annan vi heson åro. Ottmar var født 4. september 1933 i Klaksvik. Foreldrene til Ottmar Jonna, Atta ur Klaksvik, og Ottmar av Toften. Ottmar var ankarssoner tarra. Badna Arne til Ottmar bodde i Danmark og i Albertslund. Her gikk han i skola, men han tok studentsprek i Høydøl. Han leste til tannlakna i Kjøpmannahavn. Ottmar var formauer i tannlaknafelan og i nøgre år. Ottmar og Ann-Marie giftust i 1945. Og bøtten parra Ottmar, Sandri og Joanna. Og abba-bøttene 5 i tal. Birger, 9 år, Josef, 5 år, Ottmar, 6 år, Herre, 3 år, og Anna-Maria, 3 år. Som familie har de bo i Albertslund, av Tofton, i Varsing, i Sur-Ånglande, og i Aberdeen, og så gjerne av somre 2006 har de bo her i Havn. Men hvordan var Ottmar? Månadagen så det vi sammen i heimen til Anne-Marie og Ottmar, og tog sa om Ottmar. Anna-Marie, Jonna, bøtten og svira bøtten, lustig han så vel. Jonna sier at Ottmar luktest mest papasunnen og appasunnen av Toften, Olof. Han heier samme rolige og milda linte som tar. Jonna sier eisne at hon var heima til Ottmar til første årene. Hon ville ikke lete han ut til andre pass. Hon vidganger at han var nega for kjelar. Ta Ottmar som smadronger vitja i heima i Førjon, og var ikke appasunnen av Tofton, så var han så ekkelig gaver ved vekkrannar til appan. Da han år etter kom heim og spurte etter vekkrannon, så måtte appen si at han var etner. Ta spurte Ottmar appan, har I så også spist katten? Jonna fortalte eisne at Ottmar som 4 år gammal
var heima ur Danmark i ferie. Da spalte han i Ann-Marie av Toften. Så mulig har til langt ha finnes jo godt eie av hver annan. Som vi langt har hørt, så var Ottmar gåver fotballspelare langt fra Batnia. Ottmar var eneste føringren som har spalt av begge føreska og danska landslin. Eisne var han livskipare til Peter Schmeichel og Mikael Lautrup, og hesen var han ærende av. Beste baddomsvinner hans var Christian Godsen. Sjalt om det her hadde hver sin AH-mal. Christian var tonleikare, men Ottmar valgte fotboll. Da jeg spurte hver utriv og AH-mal til Ottmar som jeg skulle nevne, så sa det til hettar at hjertamalet til Ottmar var Ebenezer. Så gjerne var det familjen, fotboller, havaarbeid, lesing, krøniker, og affærast, og så gjerne elektronikker. Bøttene lystene såleis, som vi eisen hørte for en løte så gjerne, samtidig sier at babba var okkara atjer. Han var så stabiler. Ottmar sier at han hei godt skyla ötlun sånne virkiften, var vel skipaver og kvalitetsbevuster. Han dotte ser vel at tåsa vi folk, var vinarliger og gjørt ikke mon av folk. Joanna sier såleis, babba, dotte ser vel vi patienten, og jeg vågnet at jeg ferdig då lykka vel. Han var 4 myndarliger. Jeg var så heldig at arbeid under lijen av pappa som tannavstøyinger eller klinikkassistenter, og vi arbeidet sammen i 2 år. Her fikk jeg eglett hansara eimjugleika i 4 pasienten. Oftane så leita jeg folk til Ottmar som hadde tannlaknaskrekk. Vi så noen rålige linte fikk han til å kjenne seg så trygg at de kunne løyve hånden at bytgjøre dem. Da han arbeidet som tannlakne i Aberdeen, gjør han heller ikke måned klient. Her det samfunnet mer mest av stattarmåne enn her til okken i følge. Men for Ottmar var det lykka mykje det var ryk etter fatakfolk som kom til hans. Da han settene vidja i atter i Aberdeen, var det ofta onker av hesson klienten som røpte av han og gøtene og helsa av ham. Da Ottmar og foreldrene flott til førjar i 1904, var han og papen av hverjon møte her i Ebenezer. Det var Ottmar som yngste at papen og han skulle fære av møte. Da hei Ottmar finnes eia av Ann-Marie, og han brukte først høve av møte henne. Sjølver kom jeg kjenne Ottmar da han og Ann-Marie og bøttene flyttet hjem ur Skottland. Jeg kjente han nega åren, men da kom jeg virkelig å kjenne han her i Sankom. Et som hever jeg kjent til begge, Ann-Marie og han, at jeg tok arbeid. Tok tøyende oppgaver i Sankom i Asia, og hava røkt hesar trofast öll år. Og sommar av hesen oppgaven har ikke vært skjønnligere, men hava kraft, arbeidafull og trofast folk.
Og det sjaldan kø av folket til at løysa slikar oppgaver. Tøy, de fleste vil jeg heldre ha at det er mer skjønnelige oppgaver. Men så la seg være Oddmar ikke. Det som han har gjort at tega seg av, det gjør han avhaldande og vel. Trofeste har så avmedelig stor tydning. Da jeg husker om Oddmar, husker jeg om årtog Salomons. Her han sier, «Læt ikke karlaika og trofeste vujja fra ter, bind ter teg om halsen, skriva teg at talvo hjärsta tunns. Så skal du finna nøye og få inte og egen gods og manna.» Såleis var Oddmar, og såleis levde han. Han var så beint fram. Ta de bei giftust, sier Ann-Marie mer. Hadde de tidsi årene som vi leser i Josva 24, men jeg og husmøtt, vi skulle tjene Herren. Det har de bei vust i verst. Oddmar fikk stafest krabbamein i buskjørstelen i juni 2023. Og han har vært mester av sjukene siden. Oddmar skammas ikke vi å kalla Jesus for frelsere. Av Olavsøke, siste år spurte jeg han om han kunne hava et stort år, en vittnesbord av utemøten. Jeg iveist om han orskei, men han gjorta i beina vei. Og han hei en vittnesbord av utemøten om Olavsøke det, her av trappene og i Ebenezer. Han hei en greian og alvarslian bosk. Han var ta skjønnelige mester av sjukene og av vidger. Og det gjør det ikke båskapen minne alvarsom. Nå han var sjuker, elsket han luknelse i Bibelen om mannen som ble båren til Jesus av vindmån. Tog såleis følte han til at han ble båren av bønar vant. Som Oddmar kjente at han viknaje, sier han ved meg at det var nekre oppgaver som han nå ikke kunne røyja langt. Han engste handa der vujar til omkring anna. Hetta luste vel hvordan avbyrdafotler han var. Han rikka i av. Da senast for vidtja han, var han mest avhåver i hvordan det gikk her i samkomne. Og han yngste jeg fratta hvordan det gikk til øren som var alvorlig sjuk. Han tog seg ikke om seg selv. Senast togene vikna i Oddmar så lojant. Men han hei et særligt innskje, og det var å slippe til Polans at haterhalta at Joanna gjør det slakt. Det nådde han ikke. Han flyttet jo likamon og heim til Herren år. Som menneske så standa vi spyrjant. Vi spyrja, hvor skulle dette være så? For i okken gjør dette ikke mening hungrig skjema. Vi vet ikke hvor Herren har tidsi Oddmar heim til søyn nå. Så som vi hoksa som menneske, så halda vi at Herren skulle haft boja og i minsta lei en 20 år. Men vi må være asana til at vi vita ikke. Vi har ikke nega svær. Men vi kjenner ein som hever svære, det Herren.
vi kjenner ein som veit. Kunde vi råkna han ut, vær han annakvart ikkje god, etla var vi ikkje menneske. Tøy byr han okkon om a koma til søyn vi ötlun, vi okkara spurningon, vi okkara meiningsløse, vi okkara vreie, vi okkara sorg og okkara sagt. Vi låser å byrja vi, men vi vilje ikkje brøver, at de skulle være avvidande om hvordan vi heimen i sånne er, for at de skulle ikke syrja som henne i ånga vågen eia. Her stender nega som Herren innskjer at vi skulle vita. Han innskjer at vi vita hvordan vi heimen som sånne er. Og det et endamal vi hese vidan. Det ikke tog jeg vi ikke skulle syrja, men for at vi kunne syrja av rattan hatt, at vi syrja vi vågen. Tog vi vita nå hvordan vi heimen som i færen og hava tro av Jesus. Vi opplever nå det samme som de i heimen første samkomnen opplevde. De som Paulus skriver i hetta til opprunnelige. De opplevde at Herren tog bøtten sin heim 1-4 og annet etter. Tog stendet det så la jeg skriva i året gods. Herren innskjer at gjeva okkom vitan, og Herren innskjer at gjeva okkom eina vogn. Eina vogn om eina oppreist. Vi lås eisne, tog så satt som vi tryggva av Jesus døye og reis oppater. Hentan vognen og hentan vissan fyrir kvant han som tror at Jesus døye og reis oppater. Men hon bæra fyrir teg, så let hetta være en anmenning til okkona ødel. Det naturligt av syrja, da vi missa ein av okkara kære, og sakneren kan være stor. Her kærleikje vær sorg. Men mitt i sorgene og mitt i saknenen gjever Herren okkon eina vogn om eina oppreist og et liv etter dette. Og så skulle vi alltid være sammen ved Herren. Hetta trøsten vi skulle møtast atter. Øtle vi som har tro av Jesus, trøstet av hver annan vi hesen åren. Æra være minne om Ottmar Fere. Amen.
Ja, det tungt. Jeg kom opp her i det, at endes av løtene. Nå Ottmar være båren ut ur Ebenezer. Vi tar det nekva gav løter sammen. Ikke minst løtene for just 2 måneder siden, ta I vil helt og ferie sammen av Gran Canaria. Tan så vekra mynden av tikkombauen av Maria, som prøyer sangleie av baksøyne. Hon var tidsen just av hæsom turen. Etta var et vekkort kveld, solen var via færa nyer. Vi var støtt nere av havnene og I måkan ta I henda mynden ble tidsen for 2 måneder siden. Det stendur 344 av horene. Og salmer 344, salmer 34, sier, «Gjeri herran stauran sema vi mer, let I okkon seta navn hansara høgt.» Og hetta var eianmalet til Ottmar. Det var seta navn hansara høgt. I herran saksamer fyrir at jeg kom at kjenna Ottmar og fyrir allar tar gau løtene saman vi honom. Tøy det så sera tungt at sia farvel her og I dag. Vi sunko sannsjen ut ur tom skuggon som her nere tinja. Ja, sannelig må vi sia at Ottmar, han var tingtur av sjuko. Men så held salmisteren fram og sier, inn og I hin evige solljósa sted. Og her det Ottmar I fære. Og her det Ottmar nu, som det stender øysne forsøyene og I sangblænen, borster ur likamen heima tja herran. Jesus og I karløyga emta okkon kallar heim. Her Gudsbød vera sauna ein dag. Ja, ein dag skulle vi møta Ottmar I attor, heim I himmelen, heima tja Jesus. Og nyleie sier, frifullt og stilt okkon englaner bera. Og Maria, du fortalte meg, ta I Ottmar for, det var så frifullt, og det var så stilt. Ta I Ottmar for en klare. Ta I Ottmar for å sted. Inn I der skynande hallen her. Her atlar over fra strøye vid kvila. Gøymt av vår frelsar. Heima tja ter. Lät jeg okkom bya sammen. Gå I himmelske feir okkara. Vi sier der så innerlig takk for I Ottmar som vi tatt I middelen okkara. Takk for I han, og takk for at han kjente til, og I tidsi med det til som personlige frelsere søgnen og ungen åren. Til gøymer han heima tjatt her til vi skulle møte honom atter. Trøsta du øll som sier jo I det, særlig Anne Marie, Ottmar, Sandri og Johanno, tar tjonarfelager og tar abba og ommebød. Vi ber til øysene for I aldrande foreldrene til Ottmar, Jonno og Ottmar. Trøsta du teg og alle familiene som har mist sånn egg. Trøsta du øll som bært du kan skjere, Herre, da ber vi om. Vær du nå vi okkon som vi færre ur Ebenezer og som vi færre ut av kyrkjegæren. Signa eisen I øyne kvann som kommet til gjerraferien her I det. Da ber vi takkar til og prysa til og I Jesus navn. Amen. Vegna de avvarande skal jeg takka öllum for sunda samkjensle. Og alle velkomne I arve som verer I Ebenezer, og tid som ikke færa I kyrkjegæren, kunne færa beinleis I arve
som i salen nere under. Nu synger vi i livet og veit, og tar vi da synger færa bærerne til kisten.